God morgen, og vi startet dagen her til den syke soloppgangen. Og det stedet her ser jo bare helt vilt ut. Det er samme sted som solnedgang med Reese Hills. Og det går faktisk an å se begge deler her, så bedre blir det ikke. Vi er her helt for oss selv, bortsett fra en liten lokal gjeng som bare sitter her og nyter. Så det her er helt fantastisk. Wow, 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 wow. Uansett, vi sto opp klokken 5, tok skuteren 20 minutter for å komme seg hit. Hiket opp hit, gikk helt ytterst nesten. Helt sykt, ass. Så nå tror jeg vi bare skal ture tilbake, og så tar vi resten av planleggingen for dagen ved frokost, fordi vi har ikke tenkt lenger. Det ble sent i går og tidlig i dag, og det er akkurat der vi skal være, Kajsa. Det er der vi skal være. Vi må ligge der. Vi kan ikke ligge og hvile, da. Søvn. Det trengs ikke. Vi begynner å merke det litt, da. Vi begynner å svi rundt øya og sånn, men uansett, det her er sjukt. Wow, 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 wow. Ok, Kajsa, backflip. Er du klar? Vi turer i hvert fall videre. Magen er sulten. Nå har du allerede vært våken et par timer. Tida går så sykt fort. Lite siste innpust av den der syke utsikten her, og så turer vi videre. Let's get some food. This is the good life. En rask frokost på Milk Espresso. Vi er skrubbsultne, og da passer det godt med litt digg mat, kaffe, litt juice. Før vi skal rett på stranda, og der skal vi finne en kul strand som vi kan slappe av litt på, få litt farge og egentlig bare leke oss litt. Jeg lurer på hvem som klarer seg mest av oss nå, altså. Konkurranse, alt er konkurranse. Jeg er fremme på Pantai Mavun Beach, og denne stranda er helt syk. Vi har så å si stranda helt for oss selv. Det er noen par lokale gutter og en liten skolegjeng som er her. Utover det så er det ingenting, og det er så digg liksom. Det er mulighet for strandsenger, men vi velgte å stasjonere oss litt her. Så anbefaler absolutt å dra ut hvis du vil ha dritgod plass. Altså, vi har bare hele linja herfra og ut. Sykt deilig. Sanden er bare dritren. Det var overraskende rent der også, det er veldig deilig. Eneste er sanden da, den er varm. Den er veldig varm. Men det er jo ganske vanlig det. Det var veldig greit å komme seg hit også. Kjøreturen fra Kuta er kvarterstid. Helt strøken vei hele veien. Som vanlig betaler 10 000 for å parkere her. Wow, wow, wow. Du er med i vloggen du også? Wow, hæ? Wow, wow. Er du også med i vloggen? Ja, altså en del av vloggen. Elias har begynt å ta over snakkingen igjen. Ja, kan ikke du snakke om noe skikkelig viktig nå? Nettopp. Da legger vi den død. Jeg er bare med B-rollen, ja. Ja. Wow, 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 wow. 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 Vi må finne ut av hvor vi skal next. Jeg tror vi finner ut av det i skyggen. In the shadow. In the shadow. Yes. In the shadow. Det er herlig, er det ikke det? This is the good life. Oh, oh, oh. This is the good life. Oh, oh, oh. Out in the sunshine. Nothing but good times. This is the good life. This is the good life. Oh, oh, oh. Ok, vi kommer oss tilbake til skuteren. Det er alltid litt sånn logistikk når vi har med oss så mye greier. Det er liksom... Ok, den kan gå her. Så vi turer videre. Det har vært sykt digg å være her. Vi tar egentlig bare turen litt som det kommer. Vi satser på at vi finner noe på veien. Det er som regel sånn hvis man er litt spontan her på Lombok. Så vi får se hva vi finner. Vi er på plass ved en Batcave som er like i nærheten av Kuta. 5 minutter å kjøre i oppoverbakke. Den heter Goa Bangang Brabo.
Inngangsprisen ser ut til å være 60 000 per person. Er noen andre folk der nede også, så vi håper vi kan få stedet for oss selv. Vanligvis så prøver vi å dra til sånne her type steder ganske tidlig, fordi vi vil unngå folk. Men med tanke på sola så har vi sett at det må skinne liksom sol ned i hulen. Så da tror jeg det er bedre å være litt mer midt på dagen, sånn som den tiden her nå da. Hey man! Hello! How are you? Good, how are you? Doing good. Wow, it's a nice place. Yeah, thank you. And you. So this is the famous Batcave. We just found this place on Instagram. Yeah, check it out. People posting pictures. Like, yeah, looks amazing. How is the like the light now? Is it best with when the sun like yeah, hits like down? The yeah. Best time is in the midday, like okay, from it 11 is. Until 1. But the problem is like little bit clouds. Yeah. Maybe you make waiting for a little bit more. Yeah, because we want to get like the shot, you know. Yeah. It looks nice. Hører liksom alle flaggmusene? Ja, man hører helt sykt. Jeg tror noen dør der nede. Oi. Jeg orker ikke sånn der støynivå der nede. Nå løp han ned fordi de drar og skrek. I mellomtida så kan du jo nyte den utsikten her. Ikke så gæren. Ganske fin egentlig. Ganske, egentlig ganske syk. Tenk at du den da. Han har kontor der, og så bare sitter du på den utsikten her da. Wow. Alright, er du klar? Jeg er klar. Nå er alle de andre kommet opp, hvertfall. And down we go. Jeg tror hvis den trappa her brenner, så brenner den godt. Wow! Wow! Sjekk der, da! Oi! What? Yeah, wow. It's a lot of bad. Masse kakelakker på gulvbaden. Se på det der, ja. Det er så stort også, ja. Ok, såpass, ja. Ok, det er... Hvis du ikke er fan av kakelakker, så tror jeg ikke dette er stedet for deg. Nei, jeg forstår veldig godt noe fordi skreik, altså. Ja, og her ser man hvorfor de får den røyken. De brenner... Ser det ut som tørka kokosnøtt eller noe sånt? Nei, det her var sykt kult. Ja, jeg så det. Ja, det var det sånn. Altså, hvis de begynner å fly rundt her nå, så tror jeg kommer til å dø. Jeg kan drikke, liksom. Altså, det der er sikkert flere hundre. Hele veggen er dekket av det. Og det er mange kakelakker her. Jeg merker liksom skovalget nå er liksom ikke helt... Ah, shit, ass. Det er liksom... Dette er ikke det man ser på Instagram. Ja, så ikke får meg akkurat det her, liksom. Ja, vi vurderte jo nesten å på en måte droppe det, fordi vi visste ikke helt hva vi kom til, men det her var faktisk sykt kult, synes jeg også. Ja, det er veldig kult, det er bare litt sånn... Ja, men man altså... Når er man i en grotte med så mange flaggmusser? Ja. Det er liksom... Åh, shit, det er så mange, jeg får helt pakkerne. Elias er litt redd, han. Nei, jeg er ikke redd, men... jeg bare... Det var litt sånn... Jeg var ikke helt klar for... Og Elias er litt redd, men det er sånn... Nei, jeg er ikke redd. Jeg er bare veldig følsom. Veldig følsom. Jeg skal bare prøve å vise dere... Okay. Fy søl! Ikke drep dem, da! Nei, men jeg ser ikke. Jeg får prøve å skremme dem litt vekk. En kakelakk, to kakelakker, det er greit. Men... Det er liksom 100 av det her. Hvor, altså, det er mine felt. Endelig får du brukt til bacheloren din på noen ting. Hæ? Friluftsliv bachelor? Du har vært hele tiden. Vi driver på vlog, vi driver med kamera, vi driver firma. Vi har bachelor det her, men hei. Du, nå har vi grotte. This is my kind of area, selv om jeg er litt sånn... Se nå. Dette her er hvordan du får liv i et bål. Andpusten av all den der røyken. Ja. Føles ut som han røyka i 40 år. Ja.
Det er faktisk skikkelig andpusten. Så de brenner jo en sånn kokosnøtt, og så blir det syk kul røyk som hjelper på bildene, men lukten og er jo ikke bra. Verdt det. Det var syk kult. Det tror jeg ikke... Skulle vi tilbake i morgen, så hadde jeg tatt meg noen joggesko, fordi de drev liksom og klatret litt rundt og sånn. Så det... Hva gjorde de det på deg? Ja, de prøvde hvertfall. Sykt verdt det. Veldig hyggelig fyr. Det har jo egentlig ikke bare, det har bare vært oss i tillegg til de som var her før oss. Jeg tror ikke dette er liksom det mest populære stedet. Men ikke ta på deg de fineste, dyreste klærne dine, for jeg tror den lukta setter seg litt, så jeg tror vi må ha en liten luftjobb foran oss nå. Det blir en litt interessant vei opp her, men vi får bare ta fart og du får holde fast. Wanna boom bang bang with your body bow. Gonna look, gonna look, gonna take a look. Woo! Det hadde vært bra blogg-overskrift hvis vi trinner nå. Og typiske folk da hadde skrevet aldri kjør skuter på Lombok. Ja. Jeg falt. Kanskje konge, når de bare roper hey boss, og jeg bare sånn. Yeah, that's me. Det ser ut som det er skikkelig rå på skuter når vi filmer nå bare. Vi er på jakt etter den perfekte location. Vi går alltid et kvarter lenger høyere enn de andre. En haug av folk der borte. Mye mer enn det vi hadde forventet. Wow, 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 wow! Vi avslutter eventyret her på Lombok Kuta. Det har vært en fantastisk periode. Landskapet, folkene, strendene, steder som det her. Og nå skal vi avslutte denne her andre vloggen fra Kuta med denne syke solnedgangen. Over and out from this amazing place. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Følg med, bli med videre, husk å subscribe. Oh, yes. Ja, vi har jo... det her går bare én vei, altså. Ja. ja.